Jeg får med deg når du lager så rare lyd av dine. Altså den latteren din. Du blir seriøst den kjenner. Du, ta så kom med den latteren din, så skal jeg sette den i sakte film. Nei. Okay. I should investigate the inner workings of the lighting system. Jeg kan gjøre det når jeg kommer ned til deg. Hvis jeg får til lønningen. Ja, vi gjør det. This is definitely a thing. Jeg tror du har sagt at du skal være sverdig. This is the best thing. Det er så mye bråk her, er det du sier. Se, i Ojo? Nei, det er ikke bare seg. Over the global banking conspiracy to buy themselves all the zombies they want! Har du ikke noe med bilen? Nei. Jo, du da! Nei, jeg vil ikke! Det er jo. Rån det hormonet. Er det bare meg, eller? Ja, du... Ja, meg? Hvorfor vil du sagt at vi skal ta... Sverige? Når? Nei, at vi skal... Hvorfor vi skal klare ut? Mett av godteri? Vi må ikke ta Sverige hvis vi ikke vil, da. Nei... Jeg kan sikkert låne pappa sin GPS. Ja, for jeg griter å skaffe meg det. Nei, for det, jeg kan låne pappa sin, da. Wow, what the fuck? Hva er den jævla lille baby-gra? Jo, ikke har du sett den der PewDiePie-tingen når du har på den Hobbit-monitoren på seg? Nei, jeg ser ikke på PewDiePie. Nei, han... Ja, når han spiller Amnesia, så har han skaffet. Sånn Hobbit-monitor. Jeg har ikke sett på PewDiePie. Jeg tror det er sånn jævlig dag nå. Ja, du levner. Lol, spar det. Spar det til at Rengar kommer på salen, og så kjøper du Rengar og ser på den. Se hvor mye Rengar kommer på salen for å gå igjen. Liter ikke Rengar i hele tatt. Bra øvelig. Det er vanskelig. Det er kjedelig. Ja, det blir litt lett, ikke sant? Ja, det er som bare hopp og BOOM! Gå ned for det. Ja, det er litt artig av og til. Ja, det spørs jo på hvilken team du møter. Det er sant. Kristoffer! Hæ? Nei, det er jo den som står. Og det er du som er bra. Hallo? Jeg er på Starcraft. Jeg er til Wobba, vet du. Spill camping. Spill Wobba, vet du. Det er Blizzard Game, vet du. Det visste du vel, kanskje. Jeg gidder ikke å hoppe under lavaen, jeg er så stygg. Jeg må si denne arcane bolten, den har blitt, den arcane missile, den har blitt boostet ganske bra. Jeg vet ikke, jeg har ikke peiling på den, så... Jeg vil ikke ha peiling på det egentlig, for da begynner jeg å spille det. På hva da? Black Ops. Hæ? Jon Pearl på... Jon Pearl finner igjen tid, altså. Hva faen, han kom jo akkurat inn, da. Ja, hva da? Hva da, Jojo? Ja, han har han da, da. The Box of Doom! Is bulk... Hvorfor er jeg jente? Nei, det er transfusitt. Hva da? Ser ut som han har store hender, da. Ja, men det jeg ser etterpå, jeg ser på ansiktet. Sitter Pearl og ler. Åh, så stor mage du har.
Hvis jeg møter Kevin igjen, så kommer ingen til å se på trynet hans lenger. Hva finnes ikke trynet hans lenger? Åh, skal det koste så mye patch på? Nei, men jeg hater den bare så jævlig. Jeg hater det bra. Jeg vet, der tror du ikke knappa. Du kan jo ikke bare tenke på han, du må tenke litt på hodet. Jeg vet det, tror du ikke jeg gjør det? Men du ser meg snakke med meg, for det er ikke så veldig irritert. Nei. Jeg hører ikke at du sunker hvis jeg bare leder det sånn. Du driver og henger sammen med en dude nå på skolen, Joachim, som er ganske spesiell, kan jeg si deg. Ja vel? Ja, han liker på skolen. Bare si hva han heter! Ole Steinar Sivesen, han er en sånn dude som driver og sladrer hele tiden, og sladrer på klassa, og... ordentlig sånn gutt. Du, har han vært i punkten din? Nei. Har så gått med piercing og sånn? Piercing i... leppa? Du ikke har sett det, jeg ser ikke så... Det eneste gang jeg ser her når jeg går opp på klasserommet hennes, og da sitter jeg sammen med noen steiner og sitter og snakker. For jeg har hørt at du har fått snakefight. Nei, det har jeg ikke fått. Det er i hvert fall ikke så stig. Snakefight er jo litt kult uansett, men... Hadde jeg fått snakefight, så hadde jeg faen meg nesten slått da. Snakefight er kult, da, synes jeg. Det er snakefight. Det er motbyr. Nei, jeg synes det er kult, da. Er det piercing unntatt til øret, og kanskje på snabbarn til jinter, så er det sånn. Du er en faen. Det er sånn at jeg irriterer meg, søtte. Det er noe de har i tunga. Æsj. Det er ganske bra. Ja, akkurat det. Det er nekt å kline noe, altså. Hæ? Hvis jeg hadde hatt en kjærelse med piercing-tunga, så hadde jeg tenkt på klima. Og så jeg vet at hvis jeg hadde startet med piercing, så hadde pappa slått meg. Og da hadde brødrene mine gjort det, og de hadde slått meg ned, jeg lover deg. Jeg tror mer at de kørte deg. Og så når de sa det, da så jeg det på noe, da kom de til å gjøre det, for da så jeg bare noe. Jo, gud. Jeg bare sa det der... pappa, hva sier du hvis jeg får meg piercing, liksom? Og så bare... Da slår jeg deg! Junior var det på en måte sånn der... Ja vel? Det er sånn der ikon som liksom er litt sånn turn around, sånn der... Turn around! Oi, ja, turn! Ja... Jeg vet hvilken du mener. Men jeg har blitt til OP! Insta-kill! Åh, nei, beatbox. Jeg hater beatbox. Hjelp da! Hæ? Her var det faen med lyst, ass. Både til å hente, da. Det er smak og behag. Joachim. Vent litt. Hæ? Mattis får det til å hente, da. Mattis? Ja, han får til å beatboxe hente. Ja, men han har liksom stemmetale, da. Han har sånn mørk stemme. Det hjelper på tona, da. Spesielt på beatboxen, noen som driver å ha hendene på den kjappen og sånn. Ja, han gjør det. Han gjør det jævlig mye. Ok, ja. Mattis gjør det, han holder munnen på den kjappen, og så har beatboxen og sånn. Han holder i hvert fall hånda. Han beatboxen mest sånn i hvert fall. Han holder munnen på den kjappen. Au. Ja, hva snill er det? Han er ikke lappa. Jeg har ikke peiling på beatboxing, så...
Hvordan klarer du å hoppe alle skjuten foran kjeften? Bare glem det, du! Hva skal du si? Faen. Jeg er bare så gretten i dag. Oi, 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 oi. Stay in here, Luca! An unknown soldier. Hva faen? It's lethal. Og det er han på spillet snakker, what the fuck? What type of creature could thrive in such an environment? Åh, sulten på pek. Jeg sa han litt sulten på pek. Jeg var så jævlig gretten i dag på jobb, fordi jeg fikk melding. Ta han. Bra. Han fant med. Jaha. Jeg husker at du drev og sa at du skulle prøve å bli sammen med han, ikke? Tombstone, er det her for noe? Det er gravstein. Åh, så ble jeg bestet av meg. Door should be open, John. Nei, jeg tror det er noe sånn at får kanskje at gearet ditt en sånn, hvor du dømmer. Jeg kan reste meg selv, men jeg vet ikke om det er så trygt. Jeg tror ikke du sa ja. Det var bare... Yay! Dette ser jo populært ut. Hva er det du gjør da? Naiper? Nei, nei, nei. Nei, nei, nei. Lol, det er jo sånn shotgun som jeg har, og det er litt veldig vanlig. Denne pistolen har jeg som shotgun, det er det verste. Mm. Eller jeg hadde den, jeg ga den. Nei, det er ikke så farlig. Du skinner den ikke uansett. Åh, han fuckheten her er livet, ja! Ja, men hvorfor ser vi ikke på han, da? Åh, ja, nå dør han også. Jeg fikk en bra moment. Hå? Dun, dun, på bussjåføren. Den var litt stille å se på. Jeg skal se om jeg skal klare å få.
Hvor er våpen? Jeg har ikke penning på våpen sånn her. Den er populær. Nei, jeg vil blokke foran ryggen med alt her. But okay. Oh, it's like a magnet for the brain. Oh. Hey, time to juice me up some zombies. Ser bra ut. Oi, den har litt ammo. Oh, nice. Bare stikk fra med dere blodmor. Må vi stå her og vente der? Let's just wander around until we're all dead. Oh, nei, nå skjønner jeg så unge. Phantom jeg. Jeg lurer på om jeg skal ende movie snart, ass. Jeg så dårlig i dette spillet. Han ene har faen meg 124 kills. Og så kommer jeg med 22, og det latterlig, ass. Hei, bitch! Faen, det blir trådt å holde siste skuddet, det tar så langt å skytte. Åh! Åh, wow, jeg har gått på sikt, ass. Eat me! Åh, nice, han med raygun og dame. Herlig. Yay, to leveler opp. Nå ble det. Åh, yay, da var det litt av meg også. Da fanget det bare det, da. Åh, fy faen, han her er bra, Gary, jo, Hågim. Ja. Level 90 var jo Night Elf. Ikke noe boost eller noe sånt sånn. Noe buff. 540 KHP. Oi, da har han mange sockets. Nei, han har sånn football, så han har bare sånn. Og en agility sockets. Ja, da går jeg egentlig av. Wow, vi så dem. Det er bra engelsk. Du er opp!
mistet jævlig mye håpet da. Uten noe. Hvorfor er det så kaldt her? Og jeg satt av noen kudden opp om døren. Jeg måtte inn da, sikkert. Hvordan er den for Onyxia og Drake, ass? Hvordan gjorde man det? Onyxia. Aha, det var litt sånn. Det er 1% sjanse at du dropper. Her, det er 3 sikkert, faktisk. Ja. Det er sikkert. Hæ? Hvorfor? Ja, da, jeg tar det å gjøre. Åh, oh, shit, han holdt det da. Jeg så klart, hun har burst damage. Bruiser. Jeg håper. Åh, jeg kan se lyset! Nei, nå sier jeg GG. Åh, kjedelig, ass. Hvor ligger deg? Det var kjedelig.